Du vant det første birkebeinet ditt i 1993. Hvordan har birken utviklet seg siden da? Birken har utviklet seg flott i takt med antall deltakere. Det er jo en helt annen, det er jo helt annen ritt nå enn det var i 1993. Men det som har imponert meg med Birken og med arrangøren, det er at de har hele tiden liksom tilpasset seg både den utviklingen som har skjedd med antall deltakere, og det, når du har fått utfordringer med dårlig vær. Og, så Birken, er, jeg har vært med i mange forskjellige sykkelritt av tilsvarende type, både i inn- og utland, og et arrangement som er veldig, veldig, veldig bra. Hvor mye trener du? Jeg trener ikke så mye, men jeg leker med ganske mye. Nei, trene, nei, det kan variere litt. Ja, jeg går i fjell og sykler litt etter landeveien. Og, så jeg vet ikke hvor mye jeg trener, men jeg er i bevegelse og i fysisk aktivitet, sånn 5-6-7 dager i uka, sånn, ja. Hva er målet ditt for årets birkebeineritt? Nei, det er å få en god opplevelse. I år skal jeg debutere på ultrabirken, så det er å få en god opplevelse der. Sånn som nedbøren har kommet nå, så blir det vel litt skittent om ikke fukten kommer ovenifra, så har det kommet så mye regn siste dagene at det blir sikkert litt fuktig, men med ok temperatur og sånn, så skal jeg få en fin tur i et landskap som er annerledes enn der jeg bor, og som jeg trives veldig godt i. Hva tenker du om Birken som et arrangement? Birken som et arrangement er jo blitt i løpet av de 2-23 årene er sånn skikkelig massemønstring og noe som alle vet om. Når vi sto på startstreken her i september i 93 minus 1,5 grad, så var det et helt annet type arrangement. Nå har det vokst og blitt et stort, og det har blitt noe som alle kjenner til. Som det er TV-sendt, og det er, så det er blitt en sånn for mosjonister, så det er blitt en sånn treffsted, samtidig som det kan utfordre både dem som debutanter og dem som har vært med i mange, mange år. Du har jo syklet birkebeineritt i alle årene. Hvilket del av løypa synes du er sterkest eller svakest i? Nei, det sier det du. Det, etter hvert som du blir eldre, så er du ikke noe glad i sånne tunge partier i starten. Jeg synes det, og uavhengig av det, så synes jeg faktisk den kjedeligste delen av løpet, det er faktisk opp til Skramstadsetra. For der er det liksom asfaltvei, og det er brett. Men så blir det bare finere og finere etter hvert. Og når vi kommer ut av skogen etter hvert, etter Bringebusetra og Bjønnåsbrua, og derfor synes jeg det er en flott tur. Og så er det alltid flott når du kommer over og ned mot Karstad, da du ser over mot Storstien, og du vet at du skal opp der. Og ja, jeg synes det er en flott sykkeltur over i et flott landskap. Du syklet tandem i fjor. Hva gjorde det med opplevelsen? Nei, tandem i fjor, det var en opplevelse som var veldig hyggelig. Det var i forfjor, faktisk. Da syklet jeg i tandem sammen med en kompis som ikke hadde fått tid til å trene så mye, men som hadde lyst til å være med. Og da sa jeg at da sykler vi tandem, så får vi prate sammen og fått en fin tur. Og vi hadde en kjempefin tur. Det begynte å regne på slutten da, så vi hadde litt problemer med bremsene da, når det var regnvær. Men en annerledes opplevelse, og gjør det gjerne igjen. Hvordan holder man ut et etapperitt på 8 dager? Nei, det, ja, du kan spørre en som går i, som bruker kanskje 2 uker av ferien sin til å gå i fjellet, så kan du spørre han, hvordan holder du til å gå i fjellet i 2 uker? Det blir det samme. Når du gjør noe du synes er artig, så tenker du ikke sånn i hele tatt. Hva er forskjellen på å sykle og gå Birken? Hva gjør det med opplevelsen? Nei, jeg påstår at jeg har jo vært langrennsløper når jeg var ung også, så jeg behersker jo for så vidt det er bra nok til at jeg har hatt flotte år på ski over her også. Men jeg påstår at Birken favner bredere, at det er mer for altså det er flere som kan være med å få en fin opplevelse i Birken. For at de aller fleste kan sykle, det er ikke så mange som er sånn veldig gode å gå på ski da. Litt avhengig av, kommer du kanskje fra Sørland eller Rogaland, så har du ikke naturlige forutsetninger i der, nærheten der du bor til å øve eller trene på ski heller. Sykkel kan de fleste gjøre. Hva er ditt beste tips til de som skal sykle birkebeinerrittet? Det er å ikke spise for mye dagen før, heller spise jevnere og mer underveis, og så ikke åpne for hardt. Jeg sier at den første
første 25 kilometerne så skal du sykle med en intensitet som om du skal sykle til Lillehammer og snu og sykle tilbake igjen til Rena. Og så når du har syklet 25 kilometer så kan du vite at da det cirka 7 mil igjen til mål. Tusen takk. Vær hyggelig.